føler det er noe vi har glemt, men det hjelper jo ikke når jeg ikke kommer på hva. All right. Hei. Vi skal på slutt. For deg som ikke husker, eller for en eller annen merkelig grunn, ikke har sett forrige vlogg, så skal jeg nå på en liten shape-up shoot. Altså shoot med magasinet Shape-up. Målet er cover, men jeg føler meg ikke sikker på det. Det er mye som skal stemme for å få til et coverbilde. Så, ja. Tag along! Så jeg prøvde å sminke meg selv. Prøvde å gå for en litt sånn shimmer look. Det gikk vel sånn passe. Nei, jeg skal bare rygge ut her nå. Fy fader, det er snakk om millimeter. Nei. Snakket nok om sist uke, eller i forrige video da, at jeg liksom var litt nervøs. Man kjenner fortsatt på det. Men søren eller, jeg skal komme inn med god energi. Jeg har trua på meg selv. Altså, jeg er jo en flott, trent, stolt, glad jente. Hvem er det som ikke vil ha det på cover? Nei, da vet ikke jeg. So I will do my best, og det er godt nok. Men først skal jeg kjøre til Bygdøy i Oslo, der hvor shooten skal være. De som kjenner meg vet at bilkjøring og meg er litt sånn, ja. Så der, så la oss bare komme oss dit først. Jeg er flink til å kjøre bil. Ja. Det var nabo som sa meg også. Gradio. Ses i Oslo. Kjørte litt feil og noen greier, men altså, det er jo en del av skjermen. La meg bytte briller. Dette er kjørebrillene mine. Med styrke. Fantastisk konsept. Over til trying to be cool brillene mine. Ja, men de er faktisk helt sjukt digg å ha på. Super lette. Og godt lys. Frogskins Light fra Oakley. Uten en ramme under her. Merkte jeg det. Kuleste brillene du kan ha. Ok, nå må jeg skynde meg. Jeg er jo litt for sent ute fra før. Nå skal jeg finne Nora, som er fotografen. Nora Angeltveit. Og en make-up-dame som jeg ikke har møtt før. Skal vi se om hun er fornøyd med innsatsen min. Jeg tror egentlig ikke det, men ja. I have tried. Jeg har litt glow, da. Ja. Here I come, i hvert fall. Vi har litt dårlig tid i dag også, vet du. Fordi jeg skal rekke å hente Sylvester i barnehagen. Så, ja. Det er mye som skal klaffe for at dette skal bli cover. Men som vi snakket om middagsvis, vi gjør vårt beste. Ja. Det er sånn, jeg venter og ser til jeg har låst bilen, at den oppfører seg som man skal. Du vet aldri om disse bilene. Jeg har blitt mye bedre da. Før så var det sånn, hvis jeg lånte bilen til mamma og pappa hadde den stående hjemme, så ble jeg stresset av at jeg hadde en bil i mitt ansvarsområde. Så ting blir bedre. Og det er jo sånn at man blir god på det man gjør mye av. Og jeg har vel ikke kjørt mye bil opp igjennom, men nå begynner det å komme seg. Her på Hug var man jo litt når jeg bodde i Oslo. Her er det liksom volleyballmuligheter og... Og så tenker jeg sånn, jeg gjorde aldri sånne ting. Jeg vet ikke egentlig hva jeg drev med når jeg bodde i Oslo. Jo, jeg trente. Trente sjukt mye. Trente mye, jobbet mye. Var veldig fornuftig. Fornøyd med det. Stolt av det. Men jeg skal i hvert fall bruke 30 årene på å være litt mindre fornuftig, kjenner jeg. Jeg tror det er litt min reise at jeg skulle lære å gjøre mye i 20 årene. Og så liksom, om ikke høste fruktene, så i hvert fall da leve på lærdommen om at det er ikke noe vits å jobbe seg ihjel, eller trene seg ihjel. Det er liksom, det er nå du lever, kan være over i morgen. Så ja, det reflekterer jeg over da. Fin liten tanke å ta med seg inn i shoot. Er det Nora, mener jeg? Folk ser rart, men jeg går med kamera. Zero fuck is given. Vet ikke om det er bra eller dårlig, ja. Mest det siste egentlig, tror jeg. Ok, kommer da. Jo, takk for det. Hei! For jeg dro nemlig som sagt innom hennes i går, og var sånn, jeg må bare ha noe backup. Det er første. Oi, det var kul. Jeg liker veldig godt de fargene. Ja, det er litt mer sånn hippie-vibe enn sånn veldig...
Og det liker vi. Ja, jeg liker det. Ja, enig. Og så, ja, det er en annen topp med samme shorts. Oi, har du med deg den? Ja. Å, oh, nice. For de to sammen. Å, der. Det var faktisk veldig fint. Ikke sant? Ja. Yes, der sitter den. Score. Da skal vi kanskje sminke litt, da. Ja, ja. Har du litt sminke på fra før, da? Ja, du, jeg. Det skulle jeg også spørre om, for jeg har prøvd å sminke meg helt. Mm. Så jeg vet ikke om det var bra eller dårlig. Jeg kan i hvert fall ta litt sånn av på huden, og så tar jeg bare fikse huden. Så. Ja, du tar av og på igjen, ja. For ja. Du ser at jeg prøvde å legge litt sånn skimmer. Jeg vet ikke helt hvordan det gikk. Jeg bare tok den stiften sånn. Ja, du er veldig flink, men her har vi en professional som er leid inn her. Ja. Så nå må du bare... Det er bare fordi når jeg har vært på sju tidligere, så har de sagt legg basen, og så bare gikk det kanskje litt fort i svingene. Men det er basen som du jobber mest med, er det ikke det? Ja, er det det? Det er bare for at du skal få skikkelig glød. Ok, da... Den er veldig flink, og ikke sånn som over... Det kommer ikke ut som en drag queen. Nei, det er bra. Så jeg vil ha dette her. Jeg over-accessoriser, men jo, kanskje litt det siste. Jeg har blitt litt glad i å ha på litt mye. Men det har blitt trendy med masse ringer. Ja, det har jo det. Sånn, da har vi prøvd oss med litt styling her. Altså, det var jo langt bedre enn hva jeg kunne klart selv. Og så skal vi prøve å ta litt bilder. Dette her er første outfit. Det jeg ikke viste dere i forrige video er jo at jeg bare lynløp dro på henne som er hvis bare plukket med meg ting jeg syntes var litt kult. Bare sånn at jeg visste at vi hadde noe. Og som du så, Nora var fornøyd. Så nå snur vi og prøver å ta noen bilder. Yeah! Den satt! Hæ? Ja, ja. Det er jo sånn jeg naturlig ville løpt opp med surfebrettet mitt. Ok. Men et eller annet med det surfebrettet da. Yes. Cover, Nora? Du, jeg er helt sikker på det. Oi, ja, men det er bra. Change of outfit. Det er ikke liksom vanskelig å holde. Ja, det er ikke sånn kjempehendig. Men det er mye verre hvis du har et sånt stort surfbrett. Når du er kjempenybegynner, så har du en sånn der massiv kloss. Det der er jo sånn for de som er gode. Det er for veldig brukt. Ja, det er jo ditt brett. Ja. Nydelig. Nå skal vi ha look number two. Og da sier vi... It's a wrap! It's a wrap! Yay! Jeg tror igjen, hvis jeg ikke tør å håpe på noe, jeg sa til de tidligere at du vet jo aldri om det blir cover. Men jeg tror han sitter nå, vi håper det i hvert fall. Ja, det gjør vi. Skal jeg enig det? Det blir veldig bra. Det er cover. Dream team. Surf babe, ja. Jeg surfer en del, sånn at... Nei, ikke det. Men jeg tror det er også historiens mest effektive shoot. Ja. Very nice. Det er deilig. Nå skal jeg komme meg til bilen min, kjøre hjemover. Vi snakkes litt etterpå. Men åh, nå er jeg letta. Dere vet jo at jeg har stressa litt for dette her. Men nå gikk det bra, og det er jo den beste følelsen som finnes. Å bare tenke, søren eller, jeg kommer til å naile det. Jeg skal gjøre så godt jeg kan. Det har jeg gjort nå, og jeg føler at det ble bra. Man har i hvert fall gjort sitt beste. Ja. Ok, vi skravles. Ses i bilen. Hjemme! I Drammen. Det var ikke bare å kjøre hjem i rushen.
Russian, det skal vi ha. Men det gikk bra. Skjuten er over. Åh, deilig. Nå skal jeg komme meg inn. Jeg og Mini sitter og blomstrer baki der. Og bare senke skuldrene. Nydelig. Nå fikk jeg skiftet litt og greier. Står og lager litt mat. Mat. Det blir deilig. Når jeg ikke spiser en frokost, så I can feel the hunger. Og så kan vi bare snakke om den snipen her. Får så lyst til å være en som sniper meg sånn hver dag. Eller egentlig ikke da, men det er veldig hyggelig når man først hadde seg ordentlig å snipe. Akkurat mitt sett, jeg gjorde det selv da, for å si det sånn. Det var litt waste. Dinner is served. Her ser det ut som en slagmark. Slagmark. Men her er det vakkert. Dette er til meg, og dette er til Sylvester. Så for min del så ble det bare en enkel salatbolle med alt jeg hadde i kjøleskapet. Avokado, sylta, rødløk, mais, spinat, paprika, litt pasta, kylling, ja. Og Sylvester får litt mer pasta, kyllingen som jeg stekte, og så har jeg blandet litt mais og blomkål. Ikke alle grønnsaker som går ned på høykant, tvert imot, men jeg fortsetter å prøve meg, ja. Nei, du skal ikke klatre opp på der! Da tenker jeg at jeg skal avslutte denne videoen her. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg har filmet, hvor mye materiale jeg har, egentlig ingenting. Men ja, dere får en smakbit på en shoot, og så får vi se da om det blir cover, men at vi alle hadde en god følelse. Og den nervositeten jeg kjente på i forkant, den var jo helt sånn, det gikk jo kjempefint, og så hyggelig folk å jobbe med. Og dette her med kroppen og liksom bli analysert, og det bare, det var ikke til stede i det hele tatt, fordi jeg bare var i nuet, bestemte meg for å drite i alt negativt, og bare liksom, ja, som jeg snakket med dere om, gjøre mitt beste da. For at det funket bra. Men takk og pris for at jeg stakk innom H&M og fant fram de klærne her og de klærne her. For det er jo de to antrekkene vi brukte. Så kudos til meg selv. Nå skal jeg nyte min koffeinfrie kaffe. Perfekt måte å avslutte middagen på. Klokka er rundt sånn 5:30. Det er bare 1,5 timer igjen til legging, så vi får se om vi får gått oss en tur. Det er jo så deilig vær. Har du lyst til det? Ja. Jeg har lyst til å vlogge videre også, men nå skal Sylvester ha fullt fokus. Quality time. Like, tommel opp, kommentar hvis du har noe å si. Velkommen i gjengen. Jeg liker at du er her. Don't go anywhere. Ny video kommer sikkert snart. Snakkes. Ha det bra.